alle sammen. Hjertelig velkommen til en strømmet julekonsert fra Fagerborg kirke med Bolteløkka jentekor. 80 jenter fra 2. til 7. trinn. Da starter konserten. God fornøyelse. Beep, beep.
Flytt til oss snill, og ikke vær slem. Når det blir mørkt, må du skynde deg hjem. Julenissen kommer i kveld. Finner han ut hvor han skal dra, hvem som skal få det de gjerne vil ha. Julenissen kommer i kveld. Han vet om alle slemme, og ingen Han vet om du riktig snill, så var snill, så godt du glad men. Julenissen kommer i kveld.
kveld. Og alt han ser, at du har vært grei, tror jeg nok sikkert han kommer til deg. Julenissen kommer i kjelleklang, bjelleklang, over sko og heim. Skal skjelve vi vår julesang.